Ja, god dag. Mitt navn Terje og arbeider for skislektor. Nå skal vi prøve å finne den optimale skia til deg, og der så trenger jeg litt informasjon. Blant annet så må jeg høre litt i forhold til hva nivå du er på. Nå forstår jeg det at du er en god birkenløper. Jeg trenger faktisk å høre vekta di for å finne ideell ski. Lett oss nå si at du er 70 kilo, sånn cirka. Så er jo skia og veggen i seg selv på en måte kategorisert. Og hvis vi da går inn i skiveggen, så ser jeg det at sånn som det paret her, vil være et ideelt skipar, sannsynligvis. Vi må ta en grovsjekk når vi kommer over til skislektoren. Men det skiparet her vil være et skipar som du vil få veldig mye skiglede til. Det er jeg rimelig sikker på utifra den analysen som er gjort på skia allerede. Og da skal vi sjekke om man kan faktisk få feste på det. Og vi har på all ski egentlig så er det bare ett fast punkt, og det er balansepunktet. Den er jo merket på de fleste skier, spesielt med nisplatt, så er det avhuket, men vi kan også ta en sånn grovsjekk for at det faktisk stemmer. Det balansepunktet skal legges 7 cm framfor trykkpunktet. Altså 7 cm framfor, nøyaktig der. Legg på klossen, legg på løpervekt og trykker på OK start. Da legges løpevekta på, og den skia er jo da utplukket ut i forhold til det nivået som vi har vært enige om at løperen var på. For det er litt viktig å være ærlig på to ting. Det er nivå på, sånn, i alle fall sånn cirka, hva nivå det er på, og løpervekta. Det er viktig. Ja, da har vi i alle fall kommet så langt som vi kan komme akkurat nå. Vi fant en ski som passer bruken din perfekt. Det små er kanskje godt å høre at en sånn type ski på det nivået her er jo akkurat lik det som de her topp eliteløperne bruker. Og det er jo en trygghet i tillegg, men her er det jo en ski som da er tilpasset det. Det jeg kanskje ville anbefalt, det er jo å analysere skia litt ytterligere i forhold til å finne eksakt smøresone og den biten der som jeg anbefaler å få gjennomført, for da får du enda mer informasjon i forhold til skia og får utnyttet egentlig det maksimale i skia.